Dette må jo være dyre saker. Han solgte ingenting, men det var det som var tingen. Han solgte aldri noe. Han lagde rette for seg selv. Og ingen likte det han gjorde heller. Ingen som ville kjøpe det. Han hadde bare et verksted. Nei, han lever og jobber, og så pleide jeg. Han husker meg. Jeg skulle se det og shit. Sånn. Det er crazy, crazy. Denne veien er bolagt med gode intensjoner i en helvete stor fart på vegne av millioner. Fy fara for en jobb. I hodet bor demoner. Er som piloten på vei opp, opp for å droppe bomber. Tok en pause, skiftet drag. Er klar på andre omgang. Du må aldri tro at jeg bare sto på tomgang. Hvis du vil spørre, mann, det er lett å få mitt nummer. Ingen kommer, de bare står der og tvinner tomler. Tweeter til meg, de skal meie meg ned. Driter deg ut, skulle hatt en fucking bleie på deg. Seriøst. Hvis du var sånn imot det nye regimet og fellesskapet, så fuck deg, liksom. Det er bare sånn jeg tenker på det. Hvis du er down with Yugoslavia, det er din freedom. Slutten etter lagene starta og slengt rundt, ja. Fikk den samme kølla, brukte tid på brett ut, ja. Hode på hode, plutselig fikk jeg en hel bunk, ja. Stasja den på loftet til mamma med strikk rundt, ja. Hygge på en blunt med hia og litt skunk. Jeg føler meg litt tung, blir alltid et midtpunkt. Jeg glir aldri litt snudd, ja. For jeg får det fort tilbake, man. Man, de kjenner meg for jeg er kingsyk, man. Og jeg gjør det som en ekte G. Ei, får jeg aldri litt noen politi. Ei, jeg vil heller ut noen Hennessy. For mine homies under bakken når jeg brenner weed. Denne veien er brolagt med gode intensjoner i en helvete stor fart på vegne av millioner. Fy farer for en jobb. I hodet bor demoner. Er som piloten på vei opp, opp for å droppe bomber. Tok en pause, skiftet drakt. Er klar for andre omgang. Du må aldri tro at jeg bare gikk på tomgang. Hvis du vil spør rundt, mann, det er lett å få mitt nummer. Ingen kommer, de bare står der og tvinner tomler. Jeg tenker av og til bør alle bare holde kjeft. Nok stress for folk flest med kroppspress. Boks fresh, Balenciaga så godt gress. Fokuser for å se hva som lurer nede i Loch Ness. Penger, plutselig har du brukt alt. Gikk i minibanken, ingen mulighet for uttak. Vanskelig blir verre, verdenslønn den er uttak. Virker som om du og verden generelt i uttakt. Alt er situasjonsbetinget, situasjonen suger. Vi klekker ut en plan når du sitter der og ruger. Må knuse noen egg for å få deigen som duger. Vil ha en bit av kaken når du knuste i tusen biter. Au. Denne veien er brolagt med gode intensjoner i en helvete stor fart på vegne av millioner. Fy fader for en jobb. I hodet bor demoner. Er som piloten på vei opp, opp for å droppe bomber. Tok en pause, skiftet drakt. Klar for andre omgang. Du må aldri tro at jeg bare sto på tomgang. Hvis du vil spør rundt, mann. Det er lett å få mitt nummer. Ingen kommer, de bare står der og tvinner tomler. Og det kanskje holder.